Dette trenger du. Hårbånd, hårspenner, hårspray. Begynn med å sette et hårbånd fra pannen til cirka midt på bakhodet. Ta en hårdel, spray med hårspray, så ruller du den rundt hårbåndet. Fortsett til midt på bakhodet og gjør akkurat det samme på den andre siden. Spray med hårspray. Morgen etter tar du forsiktig ut hårbåndet, rufser til med fingrene og sprayer med hårspray til slutt. Har du lyst på flere hårtips? Følg oss da vel!